Denne uken har vi laget noen filmsnutter som du kanskje har sett her på Facebook. Vi har lagt ut noen, og vi kommer til å fortsette å legge ut flere. Grunnen til at vi har gjort det er at vi ønsker å vise særlig to ting. Det ene er at bemanningsbransjen gjør det mulig for norsk næringsliv å løse oppgavene sine ved å ta toppene. Og for det andre så ønsker vi å vise at bemanningsbransjen gir enkeltpersoner muligheter. Det gjør de ved at de kommer seg inn i arbeidslivet og at de får kompetanse. Denne uken har arbeids- og sosialkomiteen på Stortinget behandlet forskjellige forslag som er kommet for å lage rammer for hva som er lov når det gjelder innleie av arbeidskraft i Norge. Ettersom visse aktører i bygg og anlegg har leid inn mer enn det som har vært lov i en periode, så mener vi at det er bra og nyttig at vi nå har fått en tydeliggjøring av hva som egentlig er fast ansettelse, sånn at alle vet det garantert. Og så er vi glad for at det foreslås at Arbeidstilsynet skal bli styrket, slik at de har sanksjonsmuligheter, noe å slå i bordet med når de blir klar over at det finner sted ulovlig innleie. Dette må man nesten være opptatt av hvis man ønsker et seriøst arbeidsliv, og det gjør NHO Service og Handel og har jobbet for det innenfor flere bransjer i mange år.